Da skal vi gå gjennom de beina strukturene i fot og ankel. Vi begynner med distal del av tibia, som er mediale malleol her på innsiden. Tilsvarende på utsiden så har vi laterale malleol, som er distal del av fibula. Disse artikulerer med talus, som ligger sentralt i ankelleddet. Ankelleddet er et hengselledd som gir dorsalfleksjon og plantarfleksjon. Deler av trochlea talia kan en palpere av og til ved maksimal plantarfleksjon innenfor medialsiden. Under talus ligger kalkanus her, og subtalarleddet, som er leddet mellom talus og kalkanus, palperer en best fra lateralsiden like under fibula. På dorsalsiden av foten, like distal for talus, ligger os navicularis, og det kan palperes som et lite utspring her på medialsiden. Det er også en del av innfestningen til tibialis posterior. På lateralsiden kan en palpere basis av femte metatar som et utspring her. Det er også feste for peroneus brevis muskulaturen. Like proksimalt for basis av femte metatar ligger kuboid, før vi kommer bak til kalkanus. Hvis vi går lenger distalt fra os navicularis, så ligger mediale cuneiforme. Og lateralt for den, cuneiforme intermedius og laterale, før man kommer over til kuboid på lateralsiden. Like distalt for mediale cuneiforme ligger første metatars. Og deretter kommer andre metatars, tredje metatars, fjerde metatars og femte metatars. På medialsiden, på enden av første metatars, har vi også et benet utspring. Dette kommer ofte til syne ved hallux valgus. I leggen så har en fire muskelloger. En fremre, en lateral, og en dyp bakre og en overfladisk bakre muskelloge. I den fremre muskellogen ligger tibialis anterior, som kommer til syne når pasienten dorsalflekterer i ankelen. Her, sammen med tå extensoren til stortåen og til småtærne, henholdsvis extensor digitorum longus og extensor hallucis longus. I den laterale muskellosjen ligger peroneussenene, som kommer til syne hvis du ber pasienten evertere. Da ligger peroneussenene her, senen ligger her, muskulaturen her. Peroneus brevis fester ned på basis av femte metatars, mens peroneus longus går ned rundt kuboid og fester inn på basis av første metatars og mediale cuneiforme. Når vi tester for inversjon, tester vi tibialis posterior. Vi holder da foten i evertert stilling og ber pasienten invertere. Da kommer en struktur til syne bak mediale malleol, som er tibialis posterior. Den fester her, medialt på navikulare og videre under foten med flere innfestninger. På baksiden av leggen har vi to muskelloger. En overfladisk muskelloge som består av gastrocnemius og solus, som kommer til syne når pasienten plantarflekterer. Da kommer gastrocnemius til syne her med den mediale muskelbuken her og den laterale her. Solus ligger lenger ventralt eller fortil, men de går sammen og danner akillesen som fester seg ned i kalkanus. I det dype laget ligger tåfleksorene, fleksoren til store tåen og til småtærne, sammen med tibialis posterior.